I Oslo har vi to enheter da, med bergingsutstyr, den toget og denne bilen. Og så har vi en i Trondheim, og en i Mo i Rana, og en i Bergen og en i Stavanger. Du kan liksom aldri sette en fast tid til hva det vil si å tape tog i forkant. Men klart at når du har vært med en stund, så ser du bare på det, og så sier du ok, det er sånn. En sånn løfter 60 tonn. Det er to stempler. 60 tonn på ytre og 30 tonn på innre. Så det er laften som løfter 120 tonn. Og vi løfter aldri hele. Vi løfter kun halvparten. Og så må vi flytte oss da, hvis hele maskinen er sporet av, eller vogna. Så må vi flytte fra den ene enden til den andre enden. Sånn jobber vi oss da tilbake på sporet igjen. Du ser vi montert alt på hjul. Det skal være lett å håndtere. Og da løfter like mye. Og da bruker vi dette her. Ligger på bakken. Så setter vi jekka oppå. I den høyden vi skal. Så er det ofte det er hjulskader da, både på godstog, persontog, andre tog. Så setter vi hjula oppi der. Og så kan vi trekke det med oss, eller kjøre det for egen maskin. For da går ikke det hjulet rundt. Da står det bare oppi der. Så kan vi trekke det med oss. Vi får jo veldig mye rare meldinger da, fra øyet som ser. Så nå har vi begynt å, på en måte, at folk tar litt bilder, så vi ser hva som har skjedd. For noen sier at de har sporet at det har bitt litt, og så ligger hele toget langt ned i røys. Og andre sier at de har sporet at det har veldig, og da er det så vidt de har sporet at det har med en aksel kanskje på skinnesengen. Og det manner vi opp til, ikke sant? Når vi får de beskjedene. Derfor har vi sagt at vi helst har bilder av settinga, hva som har skjedd. Fordi da kan vi, og er det sånn? Ja, det er ikke noe mye, det er bare lite grann. Eller, oi, der var det alvorlig, da må vi til med kraner, og da må vi til med andre typer verktøy. Altså. Og det er da, stort sett, så er det denne bilen her som går ut. Eller så, noen tilfeller kan det være, også toget. Hele tiden så er det sikkerhet. Det som mange sier skal bare, det finnes ikke hos oss. Skal bare, det betyr ulykker. Det skal vi ikke ha. Vi har hatt en eneste klemskade på den tiden jeg har vært med. Jeg har vært med siden 93. Geir har vært med siden 75, hva han sa. Det tror jeg er den eneste skaden vi noen har hatt. Ellers så har vi blå negler og sånn da. Men det regnes ikke.